Ja, studentboligene. Jeg vet ikke om dere ser det bak her, men de ligger jo i den blokka her, rett ved siden av operan. Og det er veldig morsomt å ha folk på besøk i diagonale, som dette en del av. Ta folk opp i etasjen og vise disse studentboligene og utsikten. Det er veldig mange på min alder som ønsker å bli student igjen, og de ser ut å være. Dette har jo i og for seg vært berørt før. Det er jo et ambisiøst tema. Komponere en aktiv bydel, og dette er jo et område hvor det kommer til å bo ganske mange tusen mennesker. Det jobber allerede veldig mange tusen mennesker her. Så i norsk sammenheng så er det jo en middelstor norsk kommune. Og dette er jo noen av disse kulepunktene som er satt opp for dagen. Godt nabolag, aktiv bydel og så videre. Jeg vil ta tak i en utredning eller et program som kommunen har holdt på med for store deler av Oslo sentrum. Altså et handlingsprogram for økt byliv. Det omfatter også da Bjørvika. Og som vi har oppfattet, så er det tre hovedstrategier i det arbeidet. Det er et nettverk, altså man skal binde større deler av sentrum sammen. Man skal få synergier mellom de ulike punktene i sentrum, og så skal man fremheve skjulte byromskvaliteter. Og dette er det jo vanskelig å være uenig i at det er gode tanker. Men det vi stiller oss litt spørsmål om er om ambisjoner er litt høye, altså har man for høye ambisjoner om publikumsaktiviteter overalt? Klarer man å prioritere? Og det er kanskje et av de hjertesukkene eller hovedpoengene mine i dag. Bjørvika har en strandlinje på flere kilometer. Alene, bare strandlinjen. Gatestrukturen er mange, mange kilometer. Så det er urealistisk å tro at vi skal klare å ha full aktivitet av publikum i hele denne strukturen. Og det har i og for seg lagt til grunn for Bjørvika-planleggingen i mange år. Man har laget planer for hvor man skal konsentrere og prioritere disse utadrettede funksjonene. Dette er et utsnitt i Bispevika, som fargen illustrerer godt, mener jeg, hvor man konsentrerer da denne utadrettede, intensive publikumsaktiviteten. Altså vi samler bylivet, altså den del av bylivet som er handel, bevertning og så videre og så videre. Det betyr ikke at det ikke skal være byliv i resten, men det er en annen type byliv. Så fra mitt ståsted, som relativt fersk i Bjørvika sammenheng, så må vi på en måte forutsette at de planene som har vært jobbet med i 15 år, over 15 år, at de på en måte viderebringes. Det ligger liksom fast. Vi har ulike zoner for publikum med ulik bruk. Og så er det dette viktige poenget som jeg ser fra denne kommunens utredning, altså hvordan hekter Bjørvika på resten av byen. Hvordan skal vi klare å få denne connection mot kvadraturen, mot Gamlebyen, mot Grønland og så videre, til å bli best mulig og fungere best mulig for hele byen. Ikke bare for Bjørvika. Ups, hoppet jeg litt. Og i den forbindelse skal jeg ta litt knytt noen kommentarer til de prosjektene vi har. Altså vi har jo det som Rolf viste er jo mye helt sentralt i Bjørvika. Haveiendom har en del eiendommer som ligger litt på siden av i ytterkanten av Bjørvika. Og A4 og A5, altså Fiskebrygga og Sadelmakerhullet, vi ser på bildet nede til venstre her, så ser vi havnelagret. A4 er det bygget som ligger rett bak, mot kvadraturen, og A5 er det som ligger i forlengelsen, altså foran børsen. Begge disse to byggene ligger jo da i overgangen mellom Bjørvika og kvadraturen,
og vil være viktige bygg I forhold til å knytte Bjørvika mot kvadraturen. Så har det et par ulemper. Det en motorvei som har en på- og avkjøringsrampe I området, så det noen utfordringer, tør jeg vel påstå, I forhold til trafikk. Men det klart at dette viktige bygg for oss I forhold til å skape noe av det som vi har sett før I dag, byliv på bakken, for å knytte oss sammen med kvadraturen og alt det som etter hvert kommer til å skje I kvadraturen. Så har vi et par prosjekter som ligger midt I smørøyet. Det ene jo da diagonale prosjektet som vi ser til høyre I bildet her. Studentboligene, 400 hybler med tilsammen 400 studenter. 300 hybler og 400 studenter. Det 100 dubletter. Dette tror vi vil være et veldig godt bidrag til å skape aktivitet på bakken. For den saks skyld, det vil være et veldig godt bidrag til å skaffe arbeidskraft til kaféene på lørdager og så videre. Men uansett, det å få inn en helt annen gruppe mennesker I bydel, ser vi som kjempepositivt. Dette et viktig element. Dette ferdigstilles til studiestart høsten 2018. Nabobygget, kontorbygget. Det fra plan 2 og opp så det et rent kontorbygg. Her har vi jo allerede kontrakter med TV2 og hovedkontoret til Vimonopolet. Vi holder på å sluttforhandle en avtale med et rent advokatkontor, som vel blir det første rene advokatkontoret som flytter inn I Bjørvika. På bakkeplan I begge disse kompleksene så det bevertning og noe forretning. Og det har gått etter mitt syn overraskende greit å leie ut. Dette ligger tydeligvis midt I smøret, og det ser også de som skal drive alle som driver restaurantvirksomhet. Til venstre bildet, vi ser jo Munch-museet lenger ute, men til venstre bygget ser vi litt av dette bygget, som da et Clarion Hotel, som vi har med en leiekontrakt med Choice på. Og kjenner vi Choice-kjeden rett og hvordan de satser, så vi ganske overbeviste om at de restaurantene og baren og så videre som kommer på bakken her, kommer til å være I absolutt topp klasse. Vi har I tillegg par tre lokaler på bakken som ikke utleiet til Choice, men som vi leier ut ved siden av. Så det blir litt sånn å krydre det som trenger å være I dette området. Vi har en kontrakt der, men holder tilbake to lokaler for å se hva som vi tror mangler. Vi ser. Ja, bra. Så begynner vi å komme oss litt utover I utkanten. Det var I og for seg greit at denne stod, for den viser en av problemstillingene. Noen av de prosjektene begynte med, de ligger utenfor kartet I den enden. Og så begynner vi å komme og nærme oss det som ligger utenfor kartet på den selve tegningen på den siden. Akkurat dette skolebygget som kommer I dette området her I Lohavn. Der pågår det et intensivt planarbeid I øyeblikket. Og en skole jo et viktig element, et viktig samlingspunkt for en bydel. Så det ekstremt viktig at denne kommer på plass ganske fort. Vi hørte her det var 3% barn I Bjørvika. Jeg tror det kommer til å eksplodere med en gang skolen på plass. Vi flytter ikke til et sted hvor vi vet at vi må kjøre ungene på Karevoll for å gå på skolen. Her kommer også en flerbrukshall, som også vil være et samlingssted på mange områder. Flerbruk jo begrepet der. Om den klarer å åpnes I 22, det vel noen av oss som begynner å bli litt skeptisk til, men vi krysser fremdeles fingrene. Det siste store tunge området vårt, det ligger godt utenfor figuren ved siden her, og ligger noen år fremover I tid, men ekstremt viktig. I den planen fra 2003 så det en del næring I den planen. Vi heller til at dette et område som best egnet for bolig, ikke minst fordi at
fjordtrikken faktisk ikke går til denne delen av byen, selv om det ligger dønn oppe i fjorden. Så her er liksom, kan vi lage noe annet? Kan vi lage en annen kvalitet som trekker folk? Og her er bare bildet fra København til venstre og fra Vipptangen til høyre nede der. Det er fullt mulig å gjøre andre særdeles hyggelige ting i et boligområde som også tiltrekker seg andre utenfor de områdene. Så har vi tre mindre tomter som vi holder på å jobbe med. Der er vi ikke ferdig programmert, men de ligger jo veldig sentralt til, altså på utsiden av operan og nedenfor Akershus festning. Det får vi heller komme tilbake til med en senere anledning, når vi vet hva vi skal bruke det til. Og så har jeg et lite hjertesukk helt til slutt. Dette er ikke vår eiendom. Men det er noe med disse barna igjen. Hvordan klarer vi å skape best mulig oppvekstvilkår, ikke bare Bjørvika, men i områdene som ligger inntil. Og, man ser det i og for seg på denne tegningen her igjen. Middelalderparken, hvor stor den egentlig er. Det må være mulig å bruke den til mye mer enn bare gamle ruiner. Ja, ungene blir det viktige i disse ordene som kommer ut å være i grunnlig og så videre for oss. Takk for meg.